Hallo folkens! Så kult at du tuner inn på nok en sånn halvsnål video med Unge Nord. Og akkurat nå så er jeg her uten min kjære prinsesse Nemi. Jeg er nemlig på et oppdrag for å holde et løfte. Og løftet jeg ga til min kjære prinsesse, det var at i løpet av denne sommeren så skal jeg bli en bedre hagleskytter. Jeg har kjørt ut til Bjørkelangen Jeger og Fisk og Grasåsen Skytesenter, tror jeg det heter. Her driver folket noe de har kalt jaktskyteskolen. Her er en gjeng med ungdommer som skal lære å bli bedre hagleskyttere. Jeg har teamet opp med gode folk. Det er instruktører her fra foreningen som kommer til å bistå meg. Ikke bare er det de litt eldre instruktørene, men det er også noen særdeles dyktige unge folk. Her har dere selveste. Unge, lovende Oskar Bratteli. Hei, Oskar. Morgen, du. Takk for sist. I like måte. Jeg har jo allerede tenkt på en god del ting du må gjøre. Hvorfor det? Jeg har sett noen videoer da, av deg som skyter, og det... Du må tørrtrene. Ja. Det er helt sikkert. Du har mye feilmonteringer som gjør at du bommer. Ja. Ja! Var det 100% eller 75-100? Det var 200%, det der. Full utdeling. Ja, det var flaks da. Utfordringen min, skjønner dere, og det er det som er poenget mitt. Jeg opplever at jeg ikke er så halvdårlig på banen. Men når jeg står i skogen, bikkja står i stand, og det begynner å flakse, jeg mister alle hemninger. Så jeg må få inn dette her, sånn at dette ligger i ryggmargen min. For der er jeg jo ikke. Jeg er jo en amatør. Jeg vet det. Men det var jo de 2 første skudda i år da. Start med 2 treff, Oskar. Start med 2 treff. Er de godkjent? Det er 100%. Så bra. Jeg liker meg på jaktskytterskål. Så bra. Og så kommer den der. Ja. Nei, den kommer der. Den kommer der. Ja. Kom ikke den nå da, det var slemt. Jeg traff første. Du traff? Ja, det var kjempefint skudd. Akkurat sånn som du skal gjøre det. Ja. Den driver og narrer meg på Bjørkelangen. Ja. Ja, bra. Bra ändå. Ja. Vi tar den. Det er gøy å være i gang, Oskar. Takk for all feedback. Nå gasser vi på, knaller til, brus, buljong, kalde fingre. Takk for at du ser på. Nå har jeg klart å surre meg opp til Andekloppa skyttebane. Jeg er jo medlem i Rælingen Jeger og Fisk. Da er det egentlig bare å lade børsa, klinke til og fortsette. Jeg er ikke sikkert jeg blir veldig mye bedre i dag, men klarer jeg å bli 0,5% bedre for hver gang, så blir dette jævla bra for høsten her. Ja! Ja! Da er dagen over. Min andre hagletrening for 2024. Og vi snakker 11. april. Så tidlig ute har jeg aldri vært. Jeg er veldig fornøyd med det greiene her, altså. Bare det å liksom komme i gang. Det er bra. Og så er jeg jævla fornøyd med en ting til. Og det er at
Jeg liksom fokuserte på én ting I dag. Etter hvert så var jeg ikke så jævla opptatt av om jeg traff eller ikke. Jeg var mer opptatt på at liksom, jeg skulle få til det jeg fokuserte på. Og akkurat nå, det betyr ikke at jeg gikk inn for å bomme, det ikke det jeg sier, men liksom, det var ikke så nøye. Men det jeg fokuserte på, det var kinnkontakt. Holde kinnkontakt. Og det følte jeg at jeg ble mer og mer konsekvent på, at jeg ikke var så opptatt av å titte opp da, etter at skuddet hadde gått, for å se om jeg traff. Så det var god veksling, altså. Jeg er kjempefornøyd. Det var en god dag. Nå vet jeg liksom hva dette går ut på. Nå har jeg vært en liten runde opp av Andekloppa. Jeg var her for noen uker siden sammen med Oskar. Så nå skal jeg og Oskar ta og legge en liten plan for dagen. Og så får jeg sikkert noen arbeidsoppgaver å jobbe med. Kult at du fortsatt tuner inn. Hva er planen I dag? I dag er planen at jeg skal lære deg teknikker. Grunnteknikker. Det er ikke bare å gå til skogen og skyte seg en fugl. Du må gjøre noe med børsa. Ja. Du må svinge den. Ja. Og nå skal jeg lære deg å svinge børsa. Så jeg skal være litt obs på ting. Du skal være litt obs på ting, ja. Ok. Så da kan ikke du fortelle meg sånn grovt hva det er, og så tar vi med oss det ned på standplass. Jeg setter så pris på at du ser på denne filmen her. Du aner ikke. Og jeg får stor glede av at du finner glede av å se på innholdet mitt. Det er fantastisk bra. Og hvis du er Patreon, jeg er deg evig takknemlig. Du er med på å gjøre dette her mulig. Uten Patreons så ville ikke dette her gått. Så tusen takk. Og hvis du ikke er Patreon, eller synes det høres skummelt ut, tro meg, det er ikke det. Patreon er en medlemskapsside som brukes av millioner av digitale kreatører, sånn som meg. Og jeg har en sånn side på patreon.com/berntnord. Der legger jeg ut alle videoene mine og alt annet av innhold 8 uker før det kommer ut på YouTube og eventuelt også Naturkanalen. Men det er ikke bare det du får som Patreon. Du får tilgang på eksklusivt innhold som ikke blir vist noe annet sted. Det er litt konkurranser og trekninger. Det er rabatter hos en del av mine samarbeidspartnere. Jeg kan nevne akkurat nå så har vi 15% hos Skitt Fiske. Det er 40 000 varelinjer innenfor fiske, jakt og friluftsliv. Så en handel eller to der, så har du spart inn et helt års Patreon-støtte hos meg. Og det er en win-win-situasjon. Og det hadde vært fantastisk om du ble en Patreon. Men hvis du bare har lyst til å liksom støtte meg kanskje akkurat denne filmen her, for det var bare dette du hadde lyst til å se på, så er det også helt supert. Og det kan du enkelt gjøre nå ved Vipps. Nummeret er 959459. Og uansett beløp, jeg er deg evig takknemlig. Du hjelper til å skape disse videoene, og pengene går uavkortet til å lage videoer innen jakt, fiske, hund og friluftsliv. Så tusen hjertelig takk, og jeg håper du liker resten av videoen og deler den med venner og bekjente. Når du går ut i skogen med denne, er at når det løfter en fugl, så er det jo det mange gjør, at den bare løfter opp og ja. Men tanken min nå er at du skal bli mer obs på at når du løfter opp, får god montering, så skal du følge fuglen, og så skal du gå enten forbi, eller fra, eller igjennom den fuglen da. Så jeg skal ikke skyte med en gang heller? Jeg skal liksom, jeg skal være på? Du skal være på. Det er jo alltid når vi går i skogen, så er det jo avhengig av situasjonen. Ja. Så hvis det er liksom i et tett kjær, så blir det at du ser fuglen, og så bare går du dit du skal være, og så skyter du. Ja. Ja. Men når du får liksom den lille luka da, og du ser liksom fuglen drar ut fra lyngen, så vil du kanskje la den komme forbi børsepipa di, og at du drar igjennom fuglen og skyter. Ok. Til foran. Så, du hadde noen fancy ord på dette her? Jeg kaller det jo, sånn som jeg har blitt lært det, så kaller jeg dette maintain lead, konstant foranhold, ja. Svingtru, at du drar igjennom, og pull away. Pull away er at du ligger i fuglen, leser fuglen, og går fram til foranholdet ditt og skyter. Ja. Det er en teknikk jeg liker å bruke når jeg har litt bedre tid, hvor det er litt åpninger. Ja.
og jeg er usikker på hvor fuglen flyr. Da liker jeg å bruke svingtru og følge vei. Men jeg må beherske alle tre. Eller får jeg meg en favoritt, liksom? Du kommer nok til å få deg en favoritt, men målet mitt er å prøve at du skal ikke ha en favoritt, men du skal ha alle som favoritter. Avhengig av situasjonen? Avhengig av situasjonen. Ok. Det er, og jeg har selv opplevd det. Jeg får bruk for alle tre når jeg går i skogen. Greit. Ja! Hva gjorde du feil? Jeg stoppet opp, og så begynte jeg å sikte. Ja, nettopp. Hjelper ikke å sikte med. Nei. Faen. Ja. Men jeg fikk skutt, da. Du fikk skutt. Prøv en til, da. Ja. Faen. Og så ligger jeg alt for høyt. Ja, og så går du alt for langt inn med pipa. Hva mener du inn? Du står jo der med pipa når du skal skyte der ute. Ja, så jeg burde bare stått her. Det hjelper ikke å stå og se etter den der, for da ser du noe ikke. Ok. Ja, men det er greit. Da er det neste. Ja. Det er jo ikke noe problem, det. Må ta den på vei opp også nå, da, Bernt. Ja, må ta den før, er det det du sier? Ja, du må ta den på vei opp. Da må du skyte over den. Ja. Nå. Han dala det? Ja. Var det godkjent? Ja. Du får for den, da. Stolt å være lerke, vet du. Jeg må ærlig innrømme at jeg synes det er veldig vanskelig med de duene her å ha den der swing-through, at jeg tenker på det. Jeg skyter egentlig bare med magen, skal jeg være helt ærlig. Jeg vet ikke, det bærer kanskje preg av det. Du kan jo tenke på det, du har skutt sånn i mange år. Ja. Eller i de årene du har skutt, så har du skutt sånn, og du har ment at det er riktig. Nå prøver jeg å få deg over på noe annet, fordi det er det her som er riktig. Sånn, eller det jeg mener er riktig, da. Ja. Og tanken min er jo at når vi går i skogen, så for å få roa ned deg, så skal du også gå og tenke på dette at ja, nå skal jeg bruke den teknikken. Nå skal jeg gå og tenke på at når den fuglen letter, skal jeg gjøre sånn. Den skjønner jeg. Og nå var kanskje den siste dua der, for den på en måte den var så treig at jeg følte at det var ikke noe fart imellom. Det var mye lettere å tenke sånn på den andre, da. Så, ok, vi prøver neste due, og så ser vi hvordan det går. Litt tidlig. Vi vil la oss snuse. Bra. Du får dere gå sammen med. Grabber! Det er mannen på 47 år, og jeg ser ikke den dua før han er stoppet der, jeg. Nei. Kanskje poenget det. Det er der du skal skyte, så det går bra, det. Ok. Ja. Du kan tørre å slippe ned, og så går du ett skritt dit. Sånn, ja. Og da kan du svinge etter den, ikke sant? Ja. Og så står du med pipa der hvor du ser den nå. Lenger ut. Der, ja. Ja. Og så hjelper det å skyte under dua. Ja, ok. Ja. Siste nå, da. Er det sånn? På 3 skudd, har jeg skjønt. Ja. Så nå går du godt under den med 15 cm, i hvert fall. Ja. Hvis du skal skyte med 15 cm under, så må du fortsette å skyte der hvor du skyter. Du kan ikke begynne å slippe den lenger ned da. Du safer, Bernt. Safe, ja. Sånn at du skyver. Husker du hvordan den dua gikk? Ja. Skyv i linja på dua. Der hvor den dua gikk, så skal du skyve der, ja. Men ikke at det blir en sånn liten dupp nå. Nei. Sånn, ja. Det blir se bedre ut. Ja. Og så kan du gjøre en forsiktig svingtru. Ikke sant? Forsiktig svingtru der oppe. Ikke nedover, bare rett gjennom den. Ja.
I underkant. Ja. Enten så må du ta den tidligere, eller så må du ta den senere. Ja. Skal du ta den tidligere, så må du være mye kjappere på monteringen. Skal du ta den senere, så må du Vente til han godt stopper. under den. Ja. Ja. Ok. Ja! Der, ja. Bra. Ok. Nei, men det jeg likte med det der, er at vi jobbet oss igjennom. Det ble litt bedre enn det startet så. Ja, jeg tar med meg det. Noen ganger så følte jeg at jeg skjønte hva jeg drev med. Andre ganger så skjøt jeg bare på magemål, sånn som jeg er vant til å gjøre på en måte. Bare skjøt, og så trakk jeg når jeg følte at nå smeller det. Noen ganger gjorde det, og som oftest ikke. Som oftest var det bom da. Ja, det var det. Og så de få gangene jeg klarte liksom å skjønne det med å ta det gjennom, så traff jeg, men ikke hver gang. Det er jo en øvesak med avstander og sånn. Nå har jo vi trent mest på svingtru. Ja, eller trent har vi vel ikke. Vi har jo vi har gjort litt. Du har skjønt teorien med det. Ja, nesten. Du har skjønt teorien med det, du skjønner hva jeg mener med det. Ja. Og nå blir det til at du må jo lære deg det på din egen måte litt. Det er jo opp til hver enkelt å skjønne hvordan de skjønner. Jeg har klikkpatroner hjemme. Du har klikkpatroner hjemme. Hvordan kan jeg bruke dette da? Det jeg liker å gjøre, er å finne 2 referansepunkter. Og så forestille meg at det er noe som går forbi børspipa mi, og så drar jeg gjennom og skyter. Mellom de to, ja. Okay. Mellom finne referansepunkter, om det enten er på en list eller bare på vanlig husvegg. Uansett, prøv alle form og forskjellige vinkler. Det skal prøve ikke gjøre det så kjedelig da. Men jeg skal prøve på swing-through. Det er det jeg skal... Swing-through. Det er det jeg vil at du skal lære deg først, fordi at jeg ser det at du skyter det jeg kaller maintain lead. Konstant foranhold. Og da ligger du der bare, og så aner du ikke hvor du er. Nei. Du tror. Jeg vet ikke hva det betyr. Ja. Nei, men altså, da øver jeg på swing-through. Vi tar den. En oppgave av gangen her. Den tar vi. Ja. Og jeg ser det at vi har en lang vei å gå. Ja, det har vi. Det har vi. Og hvis jeg klarer å få lært deg 2 teknikker før høsten kommer nå, så tror jeg du kommer til å skyte dobbelt så mange fugl som du har gjort nå. Ja, det skal ikke så mye til. Ja, men det er bra. Takk for i dag, Oskar. Takk for i dag. Det var herlig. Og dere, jeg har også meldt meg på, eller skal melde meg på, denne Romerikscupen. Så unge lovende Nord, han skal bli listefyll. Stay tuned! Bom 3.